Du kunne ha sunget tostem, kanskje. Ja, det er fint. Ja, det kan vi gjøre. Ja, ok. Ja. Du, Bjørn Ivar, kan du bare Neil Young? Nei, jeg kan jo ikke det. Jeg kan veldig mye av han, men ja. Der finnes andre ting her i verden. Det gjør det absolutt. For eksempel, altså, jeg er jo vokst opp i Salu, sant? Det er masse fin strilermusikk som er blitt laget av folk i vårt nærmåde her. Ja. Så jeg kan jo godt ta en strilermusikk til deg, for eksempel. Ja. Da er det jo en som heter Yolami. Har du hørt den? Ja. Det er jo skrevet av sønnen til Monraden. Ja. Egil Holm Johnsen. Mm. Veldig fin vise. Mm. Da er på tid å stoppe veren. Det er på tid å hoppe av. Bare sjå på alle dei som freist å følge tidas krav. Det har vært ekstra arbeid over tid, og jobbing så besett. For en skal jo følge naboen i både alt og ett. Så går det i et renn, nå skal dette enda hen. Snart så bur vi i et samfunn fylt av påvertrøtte menn. Men jeg har den vesle jolla bort på hamnen, med et årepar og tolle pinner til, og et tau som jeg kan knyte fast i stammen, og et ausekar til ausa vattnet med. La den jolla mitt symbol på status være, heile skrogi for akter og til bøn. Sjå hvor fint hun ligger dupa bort i fjøret, i fortøyninga av grønne nylontau. En fin strilavis, ja. Ja. Men du har jo litt av hvert på repertoaret, og vet jeg. Ja, altså, det er jo mye 70-tals da. Altså, det var jo da som var vår... Det var jo det. Det var da vi la grunnlaget, på en måte, sant? Men, altså, vi lærte jo å spille gitar veldig sent, husker du det? Jeg gjorde det, og du var jo før meg. Ja, jeg var før deg, ja da. Så jeg har jo lært av deg. Jo, men... Men vi var nå vel begynt på gymnasiet, vet jeg. Ja. Altså, jeg husker vi var jo på sommerferie, på campingferie. Var det 1974? Var det 74, ja. Da hadde jeg med min første gitar på tur
uten at vi kunne spille. Ja, ja. Nei, vi hadde jo en plan med det da. Vi hadde, det var, vi hadde tro på alt. Jeg tror faktisk vi kunne en sang, og det var El Condor Pasha. Å oh, ja, to, kunne vi den, ja. Det var to grep. Men, siden, men den kunne så vi, var jo den vi skulle briljere med da, vet du. Ja, men, sånn var det. Men vi har jo lært flere av Paul Simon etterpå. Vi har jo det. I am just a poor boy, though my story is seldom told. I have squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such shy promises. Oh, licentious, still the man hear what he wants to hear and disregards the rest. Ooh la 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 la. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared, laying low, seeking out the poorer quarters where the ragged people go, looking for the places only they would know. Det var jo den. Det var jo den. Men jeg husker at vi, jeg så jo i Salus Mannskor. Annbass i Salus Mannskor. Ja, du og Finnlubbeken, ja. Ja, men vi måtte faktisk stå fremme med tenorene, for at, da hadde de hatt rekruttering på 40 år. Så de ville vise at de hadde rekruttering. Så vi ble plassert som anbasser helt frem. Med sangerhuer og greier. Ja. Og da sang vi faktisk en Paul Simon-låt som var oversatt til nynorsk, som het Stilla. Sier du det? Ja. Den har ikke jeg... Ja, den, ja. Sier det du? Kan du ha på nynorsk? Det kan du ikke. Nei. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because the vision softly creeping left its scene while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never share. No one dare. Within the sound of silence. Men en ting som jeg fant ut her en dag om Paul Simon, da, det var altså at han hadde stjålet litt i salmeboken. Når han laget den der American Tune, så startet jo den sånn... Many is the time I've been mistaken. Men den ligner fryktelig på... Velt alle din. Det var mye likt. Mye likt. Kan du denne fasen? Ja. Prøve. Det er lenge siden, for å si sånn, men jeg kan prøve. Many is the time I've been mistaken, and many times confused. Yes, and I've often felt forsaken, and certain. Oh, but it's all right, it's all right, for we lived so well so long. Still, when I think of the time we're traveling on, then I'm trying to get some rest. That's all I'm trying, to get some rest. And I dreamed I was flying.
dream that my soul rose unexpectedly, looking back down at me, sailing away to sea. And I dreamed I was flying. Ja, det kikker jo inn på liksom, etter hvert så vi begynner å rapportere. Jeg kom inn på stemme til slutt. Ja, ja, ja. Men vi har jo spilt i ymse band opp gjennom tidene med deg også, sant? Jeg spilte jo i Vinskvetten, ja. For eksempel, fra begynnelsen 75 var det vel. Gav meg i 84. Ja. Du begynte litt senere. Jeg begynte tidlig på 80-tallet og holdt på litt lenger. Ja. Men vi spilte jo sammen, og... Jeg gjorde det, og jeg lagde jo til og med... Du vet, det var litt sånn skizofrent i den tiden der i Vinskvetten. Det var... Ja. Vi sto i spagaten mellom såkalt seriøse sanger og de regnspikka morolåtene. Ja, vi var jo inne i... Og laget noen politisk radikale låter. Jo, noen var ganske radikale, for eksempel Bombelåten. Ja, den var jo... Den var for hard. Den ble bare sensurert. Ja, jeg tror det. Ja, jeg tror nok det. Men så hadde vi jo den her som vi kalte for leveregler. Ja. Karl Knappskog, han lagte teksten, og jeg lagte melodien. Og den gikk sånn. Det gjorde han ikke, for vi må skifte ham. Skuespill. Ja, sånn er det med store stjerner, og de kan bomme. De kan. Så det er hotten da, vet du? Ja, det er hotten. Vi kom til den alderen. Skal vi gjøre litt forsøk? Herre min hatt. Tok du det bak frem nå, sånn at du litt sånn... Nei, det så greit blåstig ut, men... Sånn er det. Ja. Okay. Det er jo 30 år siden, vet du, så det er det løye vi bommer. Det var jo blant de fine låtene, og så, ja. Så ble det jo laget morolåter også, da, sant? På løpende bånd. Jeg husker jo det var en da som handlet om en kar som hadde problemer med å få tak i kvinnfolk. Ja, men det burde jo ikke han med faren han. Jo, det var det som var aller største problemet, så da han prøvde seg med en sånn kontaktannonse som da var på papir i Dagbladet den gangen, Møteplassen. Ja. Så sendte han inn en annonse der da, for å treffe en dame som ikke bare kunne passe til han, men også faren. Ja. Ja, så husker du, det var... Ja, jeg vet hva du tenker på. Ja. Jeg vil håpe du snart gir meg svar. Jeg trenger hjelp til å pleie han far. Han er tung, ørt og tregg, så nå skriver jeg til deg. Det er jenta som passer for meg. Jeg er en kar med stor K, av den typen du kan lita på. Det er gjerne en fest,
Men lika heima hos best. Tek du sjansen, er adresso mi fest. Er det noen som passer for meg? Er det noen som passer for meg? Jeg en staut kar, og nå vil jeg bli far. Er det noen som passer for meg? For meg. Så får jeg sende et bilde til deg, far. Nei, ja. Kan jeg sende deg på sommerturen til Sverige, far? Siste sommeren når mor levde før hun gikk i myra. Jeg tror du skal sende seg på. Ja. Men det er sånn som jeg sier, far, at du skubbde opp. Nei, det er tull. Ja, ja. Og mor sleip, hun var sleip. Hva da? Ja. Yes. Det var den. Det var den. Det er mange flere vers. Det er jo utrolig mye sånne spillaviser som vi kunne sett da. Ja. Husker du, husker jo jeg var med da, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Den som var en gjenganger i Ønskekonserten. Ja. Og det, jeg tror det er Jakob Sande som har skrevet teksten. Ja. Og det er den her, det. Ja. Kanskje han går der. En sognemann og en forherda halling kom en gang opp i handel om en hest. Først gikk det tram i stramme som og straling, for boet tenkte jeg skal tåle mest. Men før det varte svarte Kjellort Dalling, og tolle kniven vart mot helen kvøst. Før brått de sturta med ei kaldsleg raling, før de fikk gå på sakrament og prest. Ja. Så omsider kom da lensmannen og presten. Var det min tur? Ja da. Omsider kom da lensmannen og presten. Ja, omsider kom da lensmannen og presten. Ja, omsider kom da lensmannen og presten. Men sjølve opphavet det synda hesten kom ingen av de høge herrer på. Nei, sjølve opphavet det synda hesten kom ingen av de høge herrer på. Så husker jeg vi spilte mye på 70-tallet. Disse her, denne norske duoen oppi fra Tromsø, Tobben og Ero. Tobben og Ero, ja. De satte jo låter til en del fine dikt. Blant annet et fantastisk kjærleggsdikt som går sånn. Den dag kjem aldri at jeg deg løy, for om jeg søver deg, om deg drøymer, om natt og dag er du like nær. Men best jeg ser deg når mørkt det er. Du leikar kring om meg der jeg vandrer. Jeg høyre deg når ditt hjarta bankar. Du støtt meg fylgjer på færing min, som skuggen gjeng etter sol i sin. Ja. Så har du enda noen fra 70-tallet som vi hadde en del av. Åh, vi kan bare Vømmer. Husker du det? Ja, det husker jeg. Det var du skit og fjøs. Du skit og fjøs. Her står ei
mig ett tigerfjös. Det gör man både sur och bös. Att springa och att så kursigt en skvatt och bli påsa och berätta i det över besatt. Jag kan bli både lut och lejt om jävla helgen mot dig mot dig. Och en svett och en skit och förbannade det ditt bok skulle komma i. Kära industri, kom och gör mig fri. För all bekymmer med kursigt och med fjös. Na na na. Men de var litt som vinskatten på en måte, at de laget også litt fine låter i tillegg til de, både politiske og de morsomme. De gjorde den vakre, han gamle, Felix, ja. Og Ditscheleien. Ja, det var den. Kom ned åt senga mi og satt deg ned, du Petter. Så tek du med det fela di og spalle mens du setter. Spill en liten trall åt mig, spill en liten slott. Jag syns det är så fint och du spiller nu så gott. Spiller gott. Na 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 la. Kommer nu all ligger nog mest och kvila. Man är huset gammal tid. Livet slut i tiden. Spall en liten drall åt mig. Spall en liten slott. Jag syns det är så fint. Och du spallar nu så gott. Spall en gott. La la la. La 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 la. Yes. Men vi var jo også, det ble jo mye amerikansk musikk på meg i hvert fall. Ja. Og Neil, det er jo greit, han står jo i en særstilling, men Bob Dylan var jo virkelig stor for meg da. Ja, vi var jo hørte på han i fjor sommer. Vi var jo det. Så de gamle gutta, de holder koken. Men husker du den her da? Come gather round people wherever you roam. And admit that the waters around you have grown. And accepted that too, you'll be drenched to the bone. And there's no telling who that it's naming. For the loser now will be later to win. For the times they are a-changing. Come writers and critics who prophesy with your pen. Keep your eyes wide, a chance won't come again. Don't speak too soon, for the wheel's still in spin. And there's no telling who that it's naming. Oh, you better start swimming or you'll sink like a stone. For the times, they are a-changing. Teflon. Teflon. Det var vel også litt grann innom han der. It's no time to make a change. Just sit down, take it slowly, you're still young. That's your fault, there's so much you have to go through. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. I was once like you are now, and I know that it's not easy to be calm. But you're found, something's going on. Take your time, think a lot,
Think of everything you got, for you will still be here tomorrow, but your dreams may not. How can I try to explain? Course when I do, it turns away it again. It's always been the same, same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Now there's a way, and I know that I have to go away. Det var Katten. Det var Cat Stevens, det, ja. Ja. Den var ikke jeg så brevet med, men det er en veldig flott låt, det er det. Men, hva sier du? Skal vi gå tilbake til Strila-låten igjen? Ja, mandolin. Mandolin, ja, ja. Andraden sin mandolin, Ja. Ja. Det er vel en låt som han, Tore Thorsen, tror jeg. Ja, det tror jeg er rett. Ja. Så det er jo en veldig fin hyllest, en høvding i Salus da. Ja. Ja, så den går jo sånn. Og ble sunget av Cato Jensen i begravelsen. Ja, stemmer det. Da jeg skriver utallige sånger om kjærleik og hjerte og jeg har tenkt med meg selv mange ganger. De bleikna med alder og. Men en ting kan jeg si, det finnes og deg jeg aldri kan glemme. Om bygd og folk og dans, det musikken for munnraden sin mandolin. Da folk pleide samlast i flokk, en kar ifrå byen satt og nynna på Elvis og Beatles og rock. Han sa eg lika gitar, men tonar og takt vart aldri det same. Så fæl, så syng til tona fra trekspill og munnraden sin mandolin. Ja, en liten smakebit. Ja, den var veldig fin. Fantastisk fin låt.